4 minutter igjen. Ja. Det er lenge det. Det er lenge det. Lenge det. Den er jo Fin. Kanskje? Nei, den skal jo Nei, jeg trodde det var maling på andre siden. det her er det. Det er kanskje bare rør her. Må kanskje skyve litt på. Kanskje ikke den skal der, Jørgen? Det er ikke godt å si. Nei, vi må se. Der! Der! Det er ikke derfor den lenger bort. Så skal det imellom her. Den er ikke en sånn kant her. Bare på! Du holder på nå! Ja. Er det så perfekt? Jeg tror du skal